Her skal vi vise hvordan vi regner ut biominalkoeffisienten på en standard Casio-kalkulator som brukes i våre kurs. Og på en standard Casio-kalkulator så går du inn på hovedmenyen her og trykker på execute, den du alltid bruker, så å si. Når vi kommer hit så bruker vi knappen Opten som består som betyr option. Da får vi flere delmenyer. Og vi kan ta en høyre knapp der og gå til neste delmeny, og da får vi noe som heter Probability. Velg Probability. Da får vi den NCR-opsjonen her, og det er det som er biominalkoeffisienten. Så skal vi regne ut N over S, altså 20 over 5, så tar vi 20, og så NCR, 5. Og til slutt så trykker vi på execute-knappen. Da får vi 15.504. Om vi skal ta fakultet, så finnes den knappen der, og skal vi ta 5 fakultet, så er det 5, og fakultet, og så execute. Og det er 120.